Okay. Hvis du vil at de skal vinne, så er budskapet fra ekspertene veldig klart. Det er klart. Ikke gjør noen ting! Altså, det er greit å spille gitar, men du... Politiet i Stavanger pågrep i går kveld fire mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøftan. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så, Det handler om folk som er blitt fratatt levebrødet sitt. Velkommen til Radio og TV Historisk Blogg. Del 6 av RTVs tidslinje. Og velkommen til Brasil og til Department of Information Adjustments. Ja, jeg viste jo dette lørdagsmikset vårt fra 4. april, som ble sendt 4. april fra eksil i kjelleren på Rogaland kabelnett, som det visst het den gangen. Jeg har sagt Nordkabel, men det het visst fremdeles Rogaland kabelnett på den tiden, og var en del av Nordkabelgruppen. Siden ble jo navnet endret til Nordkabel, og nå heter det vel Gett. Det har blitt en veldig tragisk utvikling der. Det er lite igjen av det idealistiske selskapet, så Hauland og Sirevåg, bokstavene blankt bak HS Elektronikk, som jo startet Kjensvoll Kabelnett, TV Kjensvoll, og ja, som siden ble til Rogaland Kabelnett. Vi viste jo den første sendingen vi hadde ifra Nedre Blåsenborg nummer 3. Det var da altså, jeg må holde orden på datoen, det ble sendt tirsdag 7. april. Den prøvesendingen nok også. Der var det jo blant annet også opptak ifra denne konserten, korpskonsert. Den i Tjodhallen, så var 25. mars. Vi snakket om 92 hele veien nå da. Og jeg sa at TV Vest hadde TV-spill 29. mars. Det hadde de helt sikkert. Men det aller siste programmet med, til han... Øystein Otterdal, som nå jobber hos NRK Rogaland. Det ble sendt søndag 5. april. Altså dagen etter mitt siste eksil på Kjensvoll. Det har ikke så mye med saken å gjøre, men det er jo greit å ha orden på datoen. Det ble altså sendt 6. april. Det TV-spillet som jeg viste for et par episoder siden, om jeg kan bruke episoder som betegnelse på dette. Og så kom altså vår sending den 7. Vi hadde jo et kulturprogram klar til sending den kvelden. Jeg må si, jeg husker ikke helt hva for rett det var. Jeg har ikke den loggeteipen, det ble jo logget. Jeg har loggeteipet fra en god del av sendingen, det har dere jo sett, men mange kassetter har forsvunnet, eller blitt brukt til andre ting, faktisk.
Jeg måtte jo ta og kopiere 1000 kopier av Kampen om hampen til Bjørn Dahl i sin tid. Så det gikk litt unna på sånn pent brukte loggekassetter da. Så de ble brukt til det, og derfor er det mye som ikke finnes av loggeopptak. Ja, de nærmeste dagene fortsatte med å sende det som var produsert, og vi sendte også noen reprisegreier, for vi hadde jo ikke kamera. Vi var avhengige av å lage alt med teipen sitt utstyr, så selv om vi kunne sende så mye vi ville, så hadde vi ikke programmer til å sende noe særlig mye mer enn det som var satt opp på programplanen. Og fredag 17. Da sender vi et veldig spesielt lokale helter, nemlig dette. Det er altså 17. april 1992, for å ha alle dataene korrekte. Han er ganske rar. Kanskje ikke sånn som mor mi. Hun er ganske feik. Kanskje ikke sånn som mor mi. Han er ganske dum. Kanskje ikke sånn som de andre. Men de har blitt. Underholdningsverdien av det, for de som hadde lyst til å se lokale artister, var jo begrenset, men vi spilte i hvert fall lokal musikk på lydsporet. Det var vel Sild Krokodil det, var det ikke det, tror jeg? Så jeg husker med helt fjern. Jeg tror det var de. Vi er nå altså i april i 92. En eller annen dag, jeg kan tenke meg at det må ha vært rundt omkring 13, 14, 15 april eller noe sånt. Da er jeg borte på teipen, jeg er ofte på teipen, men en av de dagene treffer jeg videokunstner Gjert Meling, som jeg har forsøkt å få fatt i for å få bekreftet en del ting som jeg ikke hverken husker eller egentlig helt forstår. Jeg ser i hvert fall til han da som har blitt utvalgt til å være utstilleren på Nytorget. Du vet, han var jo, om han var gift med Torunn Trall eller om de bare var samboer, det tør jeg ikke si, men Torunn var i hvert fall dame hans. Så jeg skal ikke si at det var derfor han ble valgt ut, men det er klart, det hjelper jo på. Som utstiller på Nytorget, der lager han informasjonssentral om Stavanger Spekulum, som hadde som titel eksil. Du sier, du skal inn i eksil akkurat nå som jeg har kommet ut av det. Begynte å snakke om at nå var det umulig for teipene og begynne å lage rockelokalen og sånn, så kan vi begynne å sende rockelokalen for teipen. Akkurat hva tid den første ble lagt, det har jeg ikke klart å finne ut av det heller enda, men de gikk i hvert fall i gang og planla rockelokalen. Og så sier Gjert til meg da, om jeg kunne være en del av det eksilprosjektet, det var noen hadde gått og tenkt på. Men siden vi ikke kunne sende direkte, så hadde han på en måte slått det fra seg. Men nå som det var mulig, om vi kunne være en del av dette eksilprosjektet, ja, sier det går sikkert an. Jeg vet ikke helt hvordan en TV-stasjon er en del av en kunstutstilling, men hvis du har en plan, så
det går vel i å sende programmer? Ja, stort sett så gjør det det, sier han. Jeg skal ta meg av å være videokunstneren, så dere skal bare sende programmene. Jo, men det er helt greit for meg. For vi kan som sagt sende så mye vi vil, og selv om vi ikke fremdeles har fått egen konsesjon, så har vi jo fått muntlig avklaring med redaktøren at vi kan egentlig sende hva vi vil. Så Pølinge var ikke vanskelig av seg, han var ikke det, han blandet seg lite opp i det vi holdt på med. Den sendingen kommer bare om støtte til kamera. Neste uke da, tror det var allerede på mandagen, da ringte et OG-selskap og sa at de hadde 3 kameraer vi kunne overta. Det var litt sånn gammel teknikk, det var rørkameraer, men de var veldig lite brukt og var i en bra tilstand. Ja, da ringte faktisk enda flere utover i uker, så vi fikk også et SVS-kompaktkamera, som vi kunne gå ut og filme med til og med. Det var god nok kvalitet på bildene til det på SVS. Det står altså for Super VHS. Det hadde vi jo ikke, men Tom Leie-TV hadde, så vi gikk og leide oss 2 av de. Semiprofesjonelle med en planke. Så de gikk an å redigere det også. Vi hadde jo fra før av 3/4-toms redigering. Og tror du ikke at jeg ringte et oljeselskap og spurte om jeg ville ha 2 stykker av de også, med planke? Det var noe litt senere da, det var etter Spekulumfestivalen. Men du kan si altså allerede i løpet av den første uka der, så hadde vi rimelig bra med utstyr tilgjengelig. Så skal vi se, går jeg med henne nå? Ja, det var noe det. Hvor var vi henne nå? Har jeg sagt noen feil dator igjen? Jeg trodde ikke det, skal vi se. Nei, 20. april. 20. april, ja. Nei, det kan ikke være det. Det må være 24. april, kan det stemme? Det er forferdelig vanskelig å finne datoer, rett og slett. Men det lar seg gjerne google, for det er litt informasjon i selve programmet. I hvert fall, fra forskjellige hold så har vi nå fått skal vi se, jeg får ikke dette til å gå opp, jeg, altså. Jeg får ikke dette til å gå opp, men der er altså skrevet tydeligvis feil dato der, altså, der er det. Uansett, vi har i hvert fall fått en del kamerautstyr ifra oljeselskaper, og så en switcheboks mellom kameraene, altså ikke en billedmikser, men en switcheboks, som er litt små defekt, det er sånn at det er en knapp som henger igjen av og til, så når du trykker ned den, så er det ikke alltid den reagerer helt, det henger litt igjen, for ja, det er ikke helt perfekt alltid. Men bruker litt symaskinolje, og så får det vel egentlig til å funke nesten alltid. Et par ganger henger seg opp, men det funker nesten alltid. Så vi tar i hvert fall sjansen på å sende direkte. Vi kan jo sette et kamera direkte på klokka på veggen, og ha et kamera klar på VM-en, og så er det bare å trykke ned knappen, og VB-innslaget skal inn. Ikke akkurat det samme som en billedmikser. Vi prøver det flere ganger, og alt fungerer veldig bra. Og så skal vi sende. Og, ja, det er jo en lov om det. Så selvfølgelig så skjedde den. Vi hadde testet det så mange ganger, det fungerte så bra. Og så går det direkte. Åh,
Helg. Velkommen til RTV. Nå, først ut, blir det Arild Helgeland med I ruta. Kinoprogrammet for alle filmelskere. Det blir forresten en liten utvidelse. Gratulerer, Arild. Gratulerer med den første direkte sendingen vi hadde. Og I tillegg til deg alt ansvar for ham, for jeg har ikke tid til... A stranger has found her. How far back are you? 1948. Sounds to me like you had a past life experience. Roman? Somebody help! It's okay. The more she trusts him, the more she fears him to be the man who ended her life more than 40 years ago. He was gonna kill me. I'm not Roman. This is all far from over. Dead again. Velkommen til Ruta. Mordet fra fortiden heter en utrolig spennende thriller som har premiere torsdag I denne uka. Vi kommer tilbake til den senere I programmet. Vi skal først se litt på norsk film. På torsdag har også Vam og Vennerøs nye film Lucky premiere. Sist fredag var det pressekonferanse på Sting på denne filmen, men da I ruta dessverre ikke disponerer eget kamera, gikk vi glipp av denne pressekonferansen. Det eksisterer heller dessverre ingen TV-klipp for visning. Det synd, for vi vil gjerne støtte norsk film. En annen norsk film som går på kinoen nå, det den kritikerroste Krigerens hjerte. Dette Leivdul Risans skildring av hva som skjer med mennesker under ekstreme omstendigheter. Jo, jeg hørte historien når jeg var I Harstad her om dagen om oss nordlendinger. Mens til tyskerne påstår at vi så lite gjestfri. Jo, en gubbe som hadde vært på fest, og så hadde han fått seg et par klunker for mye innenfor vesten. Så ble han stående ut for et hus og spy. Nå går døra opp, så stikk husmor høy ut og sier, men kjære venn, står der ute og spyr, kom inn! Ja, dette med tidslinjer ikke lett. Den som så innslaget, så har jeg googlet disse filmene for å se om jeg kunne finne noe holdepunkt der. Blant annet googlet pressekonferansen på Sting. Det står det selvfølgelig ikke et ord om. Det var jo ikke internett på den tiden, og det ingen som lagt inn I ettertid. Men så vidt jeg kan forstå, så ble dette filmprogrammet med den ikke helt heldige starten sendt den 24. april. Det rette, om det var, det må ha vært fra 27. april, trenger ikke ha vært det, det kan ha vært fra 28. eller 29. april også. Men I hvert fall hver dag I en uke, helt frem til Spekulumfestivalen I mai startet. Jeg har faktisk ikke klart å finne det heller, for det heller ligger ikke på Google, det står ikke dato på opptagene våre. Vi hadde I hvert fall et program for å, skal vi si, få folk interesserte I Spekulumfestivalen. Programmet litt sykt, så det ikke sikkert at det fungerte helt litt til hensikten. Men alle visste I hvert fall at det skulle være en rar kunstfestival I Stavanger.
alle som så på Nordkabels kanal 3 på lokal-tv-kanalen. For dette programmet sendte vi faktisk to ganger til dagen i en hele uke før festivalen startet. Videokunstner Gjert Meling. Hei! Stoppa nå. TV-en her. Her borte skal vi lage til selve søylen, og Svensen, kan du bære bort den? Den rundingen der er 1 meter og 16,5 centimeter i diameter. Den skal ligge nøyaktig i det firkantkrysset der. Og det er da, den søylen da skal stå nesten opp til taket. Svensen, kan du ta den der pinnen der? Nå skal Svensen demonstrere hvor høy denne her søylen blir da. Vi har 3 sånne søyler, og vi vil ha 4 platåer oppover der vi plasserer inn TV-kameraene. TV-kameraene vil, det blir 12 kameraer. Og det blir 3 monitorer til hver film. Sånn at du kan da gå rundt søylen og se på de forskjellige. Og så vil det da i tillegg være 3 telefoner som er linet opp her. Og når du tar av en telefon, så hører du 1 lydspor til en av filmene. Og da, teoretisk, så trenger du da 4 timer på å komme gjennom utstillingen. Og det har jeg for så vidt konkludert med at det er det ingen som gjør. Det har ikke folk tid til nå om dagen. De burde gjort det, for det er bare godbiter. Men, ja, det er stort sett søylen. Søylen skal du ha oppå der, ha et tak. Sånn at hvis det begynner å regne, så drypper du på siden. I tillegg så bagas her. Det er så, hvis du kanskje kunne vært med her. Her skal vi da ha en svært filmlærrett. Og så skal vi vise film med en sånn videoprosjektor. Sånn at du kan sitte her i salen og så se på TV på et stort lærrett. Og innimellom der så skal det da også komme en del direkteoverføringer fra sola, blant annet, og inn her. Ja, jeg tror... Det er bare lyset der, hva betyr det? Ja. Vi begynner nå, da. Her, vet du, i denne delen av galleriet så har vi den andre utstillingen er todelt, da. Her skal vi line opp et svært lærrett. På det lærrettet skal vi vise en del... Får han til å holde kjeft? Det er opptak, Svensson. Du må disiplinere. Ja, det er min assistent. Hold kjeft! Ok, en gang til. Da må du se kameraet går sånn at de vet. Ser du det? Ja. I denne delen av lokalet så skal vi ha et svært filmlærrett som vi skal prosjektere TV-bilder på. Vi skal koble oss til det kabelnettet som er her i byen, og vi kan velge mellom ca. 50 forskjellige TV-stasjoner, så kan vi sitte og se på det på lærrettet. En av disse stasjonene vil hver dag klokka 4 være Exil TV-kanalen, og da vil vi vise produksjoner som er gjort av meg og Svensen, assistenten min. Og de vil da bli direkte overført fra Jæren og inn her på lærrettet. Det er egentlig den, på en måte, en sånn hoveddel av utstillingen da, dette her. Og
du ber anledning for publikum da å sitte og se på dette her. Det kommer opp her og se på kabel-TV. Ja, her i denne delen av galleriet skal vi da henge opp et svært filmlerret, der vi skal prosjektere TV-bilder. Og det blir da anledning for publikum til å sette seg ned her og sitte og se på TV. Ja. Så nå... Ja. Så vi tar bare med det vi vil ha. Ja. Jeg er med i en gruppe kunstnere. Gutt. Bildene Kunstnernes Forening i Rogaland har arrangert rekke med ja. Bildende Kunstners Forening i Rogaland har hyret meg til å lage en utstilling her oppe på galleriet, samtidig som jeg skal filme en del andre prosjekter som foregår på Jæren. Alt dette her er i forbindelse med årets spekulum. På Jæren er det tre forskjellige kunstnergrupper som har lagt installasjoner i forbindelse med krigsmonumenter eller ruiner fra krigen. De har da tatt utgangspunkt i disse ruinene og lagt noe mer ut av det. Denne prosessen her har vi fulgt med videokamera. Og det ferdige resultatet, det skal vi da vise her oppe på Galleri BKF under Spekulumfestivalen. Det blir da anledning til å følge disse gruppene, og en kan se på hva de har gjort, og det blir også anledning til å se på hva som skjer under festivalen. Og da har vi da tenkt å direkte sende en del av disse installasjonene opp her på galleriet. Så galleriet kommer til å fungere som en informasjonssentral der folk kan komme inn og se hva som foregår på disse tre prosjektene da. I tillegg så kommer det til å være en teatergruppe som skal spille fire forestillinger her, og de kommer til å ta i bruk det rommet sånn som jeg setter det opp, og det bygger på det samme tema som resten av Spekulumfestivalen, nemlig eksil. Så hvis dere har lyst til å få med dere en spennende videofilm, så er det bare å ta turen opp om galleriet her oppe på Nytorget. Yes. Så det ble litt langt også, jeg. Første gang, så... Ja, det kan vi gjøre. Ja. Jeg ser hele veien her. Ja, altså, jeg er med i en gruppe kunstnere som skal være med under årets spekulum. Og vi skal foreta en del videodokumentasjon. Vi skal filme kunstnere som jobber på Jæren, og det er for kjapt. Dårlig start. Ta det en gang til. Så er det så godt. Altså, snakk meg tomme nå. Kunstnere på Jæren. Ja.
Jeg som fire andre kunstnergrupper hyret inn til BKF sitt bidrag til årets Spekulumfestival, som skal foregå i mai. Det er fire kunstnergrupper som arbeider nede på Jæren og lager installasjoner i forbindelse med sånne krigsmonumenter. Denne, det arbeidet de gjør, det har meg og en sette Tor Helge Svensen filmet. Og det ferdige resultatet, det skal vi stille ut her oppe på Galleri BKF. Og det blir da muligheter for oss å se hvordan disse kunstnerne jobber, og frem til det ferdige resultatet. I tillegg så skal vi vise en del, vi skal direkte overføre en del av disse her prosjektene, sånn som de er altså under selve festivalen. Og det blir anledning da for folk å sitte og se på dette her på stort lerret. Så det er liksom to måter å formidle kunst på. Enten drar du ut der og så ser på selve kunstverket, eller så kan du komme her og se på det elektronisk bearbeidet. Og begge tingene kan vel egentlig være like interessante. Så dette er ganske sånn spennende ting som foregår, og det har aldri blitt gjort før, faktisk. Dette her med direkteoverføring av kunst. De har direkteoverføring av fotballkamper, men ikke av kunst. Så hvis du har lyst til å få med deg det, så kan du ta en tur opp på BKF på Nytorget fra den 9. til den 16. mai. Ja, Gjert, jeg vet ikke om du skremte folk fra å komme, eller om du fikk ekstra mange folk til å komme. Det var noe relativt mye folk på åpningen da, vi skal øyeblikk se det. Jeg har funnet ut noe når det gjelder datoer. Altså 15. mai sendte vi et av de siste programmene. Det var et som ikke ble sendt direkte. Det var en overflyging over Stavanger, for så vidt ganske bra gjort, av videokunstner Meling. Men det var altså 15. mai, og det husker jeg var et av de siste spekulumprogrammene vi sendte. Stavanger Spekulum varte jo i cirka 14 dager, så hvis det var et av de siste vi sendte, så kan jo Spekulum ha åpnet 3. mai, som jo er en søndag, for det pleide jo å være åpninger på søndag. Det trenger ikke ha vært det heller, det kan ha vært en åpning en hvilken som helst annen dag, men søndager var jo en nok så vanlig dag for utstillingsåpninger. Da kan vi ikke Galleri BKF hadde andre rutiner også enn andre gallerier. Noen hadde jo lørdagsåpninger, og nei, det var så mye det. Det er umulig å si, men i hvert fall, uansett hva for en dag det var, så startet vi det hele ganske tidlig på dagen. Det var vel beregnet å starte klokka 1, men på grunn av tekniske tilpasninger og justeringer og være helt sikker på at det verkte og sånt, så tror jeg at vi begynte allerede klokka 11. Og så varte det til langt på natt, til etter at festivalen hadde åpnet. Det ble vist på storskjerm, og var også en del av en teaterforestilling som hette Teater Arabesk.
og jeg klarer bare ikke forstå hvordan det ble gjort rent teknisk. Men det var i hvert fall han videokunstner Gjert Meling som sto forbe da. Direkte sending fra kanonstillingene på Nærlandsheimen. Jeg tror han varte i hvert fall i 8 timer. Det ligger ute på YouTube, men på grunn av musikken så er det en god del av det som er blokkerte da, men det er jo nok for så vidt som ikke er blokkerte også. Og det går jo an å spole, så jeg tror vi skal ta med et eksempel på, det er vel egentlig starten der dette begynner å verke. Men jeg begriper ikke hvordan i all verden Gjert fikk dette til. En direkte sending fra Nærlandsheimen, kanonstillingene. Jeg gjorde et opptak av det, for det skulle jo brukes under forestillingene til Teater Arrabbiato, som spilte foran et lerret hvor dette ble projeksert. Jeg har prøvd å komme i kontakt med videokunstner Meling, men det eneste jeg finner av Gjert Meling, det er en som driver og holder på med datasystemer, og det er vel så fjernt fra kunstner Meling at jeg har ikke forsøkt å ringe om det, og høre om det er han en gang. Så, for han må jo kunne forklare hvordan vi gjorde dette direkte. Men vi gjorde i hvert fall dette direkte, uansett hvordan vi gjorde det. Jeg kan bare ikke begripe hvordan vi gjorde det. Det eneste jeg er helt sikker på at vi hadde ikke noen mikrobølgelink på taget på Nedre Blåsenborg. Så, men den kan jo ha stått på Kjennesvoll, eller for så vidt på Sola Kulturhus, var vel returlinje ut til Sola Kulturhus også, så det var jo bare å ta med en retursender, koblet til nettet, så var det jo på luft og sånn sett. Men at det var noe nordkabelene med Nærlandsheimen, det er jeg ganske sikker på at det var det ikke. Ikke på Solastranden heller, derfor hadde det vært interessant å høre med Gjert Meling, videokunstner, hvordan i all verden dette foregikk. Men la meg nå se begynnelsen på direkte sendingen. Jeg skal love dere at det blir ikke bedre, så det er nok det dere får se her nå.
Okay.
jeg beklager om å plage dere med mer fra Stavanger Spekulum, men det er faktisk litt viktig, for det er jo her vi liksom blir en integrert del av kunsten. Altså, vi er jo en del av en kulturutstilling, vi viser all slags rare filmer. Vi starter med å se på åpningsarrangementet. Ja, åpningen på galleri BKF. Som sitter i arbeidsgruppen for vårt prosjekt.
Og hun skal si litt om hva prosjektet i seg selv går ut på, ideen og utarbeidelsen av prosjektet. Så jeg vil gi ordet til deg først nå. Vær så god. Takk. Ja, altså jeg skal på vegne av arbeidsgruppen prøve å redegøre ganske kort for, hva Kunstnercenterets arrangement til årets Bibelungfestival går ut på. Som vi alle ved, er temaet for festivalen i år eksil. Arbeidsgruppen har forsøgt at lave et udstillingskoncept, som bygger på dette begreb. Vi har slet og ret valgt at lægge udstillingerne i eksil i forhold til centeret. Vi har på denne måde skabt en situation, hvor vi her i dag i galleriet befinder os imellem en masse syntetiske billeder. De konkrete kunstværk eller projekter, som vi jo alle kom for at se, de er ikke her, men der. De eksisterer, men på et andet sted, men også her. Projekterne er kort og godt lagt uden for centrum, altså byen, og befinder sig på Jæren. Et projekt befinder sig ved Hitlertænderne på Bryseren, et andet i et bunkeranlæg på Sirmåb. Et tredje sted, som vi har valgt, af nogle skydestillinger ved Nærlandsheimen, og hvor en teatergruppe har fået deres fysiske tilhørssted peget ud. De har også været der. Det kan vi se på videoskærmene. Men de er ikke her, eller de er der ikke nu. For de er jo her i galleriet. På en måde giver disse forflytninger i tid og rum ved hjælp af moderne kommunikationsmidler en ny situation for os. Vi kan jo kalde det et moderne Alice in Wonderland. Og denne leg og manipulation peger på en tilstand, som arbejdsgruppen har valgt at væklægge og trække ud ved dette års Spekulum Festival 1992. Tak. Tak for det, Susanne. Jeg håper dere nå forstår grunnideen. Det er sånn, hvorfor? Tingene som skjer faktisk. Vi hadde tenkt at vi skulle presentere hvert enkelt av prosjektene, slik at dere skjønner hvem som hører til hva og hvilke prosjekter som befinner seg om. Og jeg vil starte med Galleri NK, som ligger i tredje etasje her, som viser en utstilling av Svein Ove Kirkholm. Utstillingen heter Kameleon 1-1. Svein Ove Kirkholm er blitt knyttet til prosjektet via juryen i NK. De ønsket å invitere han som separatutstiller her i galleriet. Og de ønsket også å knytte det til dette prosjektet som gikk under Spekulum. Og for å si det som det var, så passet Svein Ove Kirkholm inn som hånd i hanske. Svein Ove, hvor er du henne? Der er du. Han er kunsthåndverker, faggruppe tekstil, fra Østfold. Nå var det geografiet. Fredrikstad. Ja. Du har hatt en del arrangementer tidligere som har vært tilknyttet teater og skole. Og så vidt jeg kjenner til, så har du da jobbet i den gaten i en periode. Og vi har veldig lyst til at du skal si litt grann om hva den utstillingen består av. Jeg har kalt den Kameleon 1-1 fordi... Ja, jeg kan ikke si akkurat fordi... Men jeg har en undertitel som heter Iakttagerens sted. Og det er fordi... Ja, jeg synes... Det handler mange ganger om å være iakttaker og kanskje ikke ønske å bli sett, men bare være et sted og oppleve en situasjon. Så det er en sånn liksom, drømmesituasjon å være kamuflert, som flua på veggen. Men jeg har ikke lyst til å si så mye mer om det, eller se på det. Og det er håndmalte stoffer, jeg begynner med hvite stoffer, og så har jeg malt tapetene bak. Og så har jeg jobbet sammen med en fotograf som heter Espen Tollefsen. Som har tatt bildene for å gi rommet litt menneskelighet, eller sånn. Ja.
egentlig lyst til å fortelle også til publikum at den utstillingen er en vandreutstilling, så jeg var jo temmelig overrasket når utstillingen kom, for det er en sammenleggbar utstilling. Så jeg fikk jo nesten panikken når du kom med den ytterligere utstillingen som fyller hele galleriet. Men det fungerte jo veldig bra. Så det er en vandreutstilling vi har nå, kan du kanskje fortelle om det jeg skulle etterpå? Nei, den går til Trondheim nå, skal være i sommer, på Nordfjellet Kunstmuseum. Så er det Bergen i høst, og så er det Fredrikstad til ja, senhøst og vinter. Vi skal tilbake til Hjelland, ja. Gratulerer med dagen. Så kommer vi til neste prosjekt som slett ikke finner sted her. Betafjøy. Betafjell ligger ved Silverborg og er et bunkersanlegg som tyskerne anla under krigen. Det står en del rester igjen etter det, ingen bygninger, men ganger og tunneller inne i fjellet. Og dette er da et av disse prosjektene som dere som skal være med på bussturen skal få se i dag. Den som står for det prosjektet er Maja Spasova. Bulgarsk billedkunstner, nå bosatt og begynner i Essen i Sverige. Jeg har lyst til at du skal komme frem, Maja. Jeg kan sette deg inn, jeg har sånn lys igjen, som ser deg. Dette er Maja, som har reist frem og tilbake mellom Sverige og Norge, og nå endelig er ferdig med prosjektet vi gjør. Og vi skal si litt om det som kommer. Jeg har gjort en installasjon som jeg har kalt for The Cocktail Party. Og installasjonen befinner seg i en bunkeranlegning på Vetterfjell. Der har jeg bygget på rom som er sprengt direkte i berget. Jeg måtte si at det var en av de mest fascinerende og skremmende plattene til arbeidet. Veldig bra, grov natur. Väldigt aggressivt interiör. Jag har arbetat med betong, med ljus och kroppsfärg. Och mina funderingar och idén kring projektet var exilen som existentiell form, eller kanske omvärld. Existensen som en slags exil. Och rent praktiskt, det materiellt, installationen består av 12 stycken betongskovlar, glödlampor, 20 meter vis med elkabel, röd färg. I ena rummet har jag byggt en slags badkar eller kist av betong som är fylld av elektrisk ljus. I andra rummet har jag tre stycken rödfärgade duppfontäner och 12 betongskovlar med elektrisk ljus också. Så ni är välkomna att se det. Ja, jag kan lova er att det ska bli en spännande upplevelse. Nu ska prova en blomstor du ska ha en färg. Tack för med dagen du också. Jag hoppas att kjenner de fleste av oss fordi de ligger veldig godt synlig i landskapet når man kjører ned på Riksvei 44. Det er Marit Ånestad som har stått for prosjektet, men hun har knyttet til seg fire andre deltakere. Det er Eva Kuhn, Arve Ingvaldsen, Ingvild Henmo og Gunnlein Nero. Så alt i ett så er de vel egentlig likeverdige i forhold til prosjektet sitt. Men jeg vil likevel ha deg frem, Marit, fordi at du liksom har vært organisator for DFN. Marit Ånestad er den eneste av de lokale kunstnerne som har blitt knyttet til prosjektet, med medlem av BKFR, som er alle bokstavene. Og vi vil gjerne høre litt fra deg også om hvordan prosjektet er. Ja.
jeg har skrevet det, for det ble skrevet i bilen hjem fra Brusson og rett før åpningen, etter at man har vært ute her i morges og festet de siste skruene etter stormen eller vinden i natta på vår installasjon som står ute på en stor, et stort område ut forbi Hyttertennene. Det begynner ved Hyttertennens område og strekker seg helt ut mot en ja, en liten sjø som ligger rett før sanddynene mot havet. Vi som har gjort dette prosjektet, det er egentlig fem billedkunstnere som har jobbet i et fellesskap. Og det har vært veldig spennende for meg å få være med i det fellesskapet og trekke i gang det fellesskapet. Vi har ikke jobbet sammen før som gruppe oss fem, men enkeltvis har kanskje to og to jobbet sammen. Men det som er felles for oss da, det er at alle jobber med situasjonsrelatert kunst på en eller annen måte. Men som sagt, noen av oss hadde aldri møtt hverandre før og jobbet sammen før, så det var et spennende prosjekt også på den måten. Og det samarbeidet har jeg lyst til å si litt om, for det har vært veldig ja, eksepsjonelt godt, egentlig, og vi har hatt en sånn situasjon der ute blant oss, der ideene på en måte greide å bli et felles eie. Jeg visste til slutt ikke hvem som hadde kommet med den og den ideen, men det fløt rundt i et felles rom, og det utviklet seg mye raskere enn vi som enkeltindivider kunne ha greid å få til på et prosjekt. Så, og det mener vi har vært mulig nettopp for det at vi hele tiden har hatt som utgangspunkt for arbeidet at det skulle bli et felles prosjekt, men at vi også hele veien har som utgangspunkt har hatt landskapet som er til stedeværende der ute, og tema eksil, som da har blitt møtepunkter som vi hele veien har kommet tilbake til og trukket prosjektet videre. Og tema eksil, det har vi brukt da i forhold til landskapet for å nærmest valgt området i landskapet utifra tema. Vi har hatt fem samlinger siden januar med det bildkunstnere som er bosatt forskjellige steder i landet. Litt om prosjektet. Vi har egentlig valgt å si veldig lite, for det at vi mener at folk må ta turen ut og gå i blant disse installasjonene i terrenget for å se og oppleve hva et sånt et arbeid består i. For vi har skrevet likevel noen veldig få korte stikker på et ark som blir delt ut til de som er med i bussen, og det står også litt i programmet. Men om installasjon så sier vi da at installasjon, det er en kunstsjanger som er frigjort blant annet fra skulptur. Og at formene i en installasjon henviser seg ikke bare til seg selv, men at de oppnår sin styrke og verdi ved å føre en direkte dialog med den situasjonen som de står i. Så omkring tema eksil, så har vi valgt som utgangspunkt en eksiltolkning som er også videre. Det eksilet i nærmest i tilværelsen for alle og enhver, det er ved å uoversiktlige valgsituasjoner, ved å forsøke å orientere seg i en vanskelig situasjon. Det landskapet der ute er på en måte et enormt stort landskap som innbyr til en slags forvirring, men også konfrontasjon, uventet møte. Det er stikker som vi har brukt i vårt arbeid. Ellers vil jeg bare oppfordrer alle til å komme ut, ta turen ut og ta med høystøvler i tilfelle været fortsetter sånn som det er. Men til slutt så vil vi rette en takk til arrangørene for å ha invitert oss til å kunne gjennomføre dette prosjektet. Vi vil takke Norsk Kulturråd som har støttet oss, og vår kommune som har hatt et godt samarbeid med. Samt Helvikhus, hvor vi fikk lov å stå og arbeide ut våre fysiske elementer, og grunneieren som ga oss tillatelse til å gjøre dette arbeidet. Jeg vil gjerne at jeg skal komme opp alle sammen, så vi får se hvem dere er.
Jeg vet at Arne Ingvaldsen ikke er her. Han har reist til Bergen. Du skal være med flere, skal du ikke det? Se her, Marit. Gratulerer med dagen. Ja, det er ingen ende på prosjektet. Dere står nå i galleri BKF, som ikke ser helt sånn ut som det pleier til daglig her nede. Dere står nå i en informasjonssentral, samtidig som dere står i noe som om en halvtime er en teaterscene. Vi skal ta installasjonen som står her først. Gert Meling, hvor er du? Gjert Meling er tilknyttet Stavanger Filmselskap, er aktiv i filmklubben i Stavanger, og er leder av videoavdelingen med Teiko Media. Det er han som, sammen med sin medhjelper, har arbeidet med alt som har med videoinstallasjoner å gjøre, opptak og selve installasjonen her i rommet. Og også direkte overføringene står han for. Du slipper ikke unna. Du skal i hvert fall komme frem hit og få en rose som takk for innsatsen. Og Gjert har vært veldig innsats. Det er teater Arabiato. Vi har Anna Songe Møller her. Det er Anders. Der er du. Du skal si litt om prosjektet. Vil du presentere skuespillerne selv, eller? Hvem som skal? Ja, hva gjør det? For det står jo på gang også. Stykket er altså utarbeidet etter tekster av Rafael Alberti. Eksilforfatter. Vi har Gjertrud Øvland på fiolin under forestillingen. Didrik Ingvaldsen har skrevet musikken til fremføringen. Og så har vi tre skuespillere fra Rogaland Teater som da deltar som skuespillere. Det er Ines Pange, Mette Langfeldt Arnstad og Ingrid Jørgensen. Og disse skal dere da få knytte litt nærmere bekjennskap til senere. De er her ikke nå, men de kommer. Og Anna skal si noen ord om forestillingen. Ja, det var egentlig en idé som oppstod etter fjorårets Spekulumsfestival. Og denne ideen er i ferd med å realiseres. Det var et ønske fra to skuespillere, Mette Langfeldt Arnstad og Ingrid Jørgensen, om å lage en teaterforestilling med utgangspunkt i årets Spekulumsfestival-tema Exil. Og den er nå snart i ferd med å se dagens lys. Og med utgangspunkt, som du sa, i Albertos dikt-antologi ble teatergruppen Arabiato dannet. Og for gruppen da å møte Rogaland Kunstnersenter, som sier ja, og tar imot med glede og åpne armer, og lar forestillingen gå inn i senterets konsept, det har vært veldig inspirerende. Og det gjør at et møte mellom flere kunstarter kan finne sted. Et spennende møte i søk etter sannheter. Et møte som vi enda ikke vet hvor ennå. Og la oss håpe på øyeblikkets teater. Anna. Symbolisk så får du nå en rose. Og de arme sjelene som sikkert bryr seg veldig nå, de skal på en når de kommer. Det skal vi ha. Ja.
Det var åpningen på BKF. Utover akkurat de tingene som ble vist i den søylen der, så var det et par andre videoer som først og fremst ble vist på TV. Men det sto jo i festivalprogrammet som lå utlagt på Nytorg, og det ble vist på den store skjermen. Det var hver kveld så sendte vi en film fra engelske Kanal 4, som heter Man's Madness. Den bør dere se hvis dere ikke har sett den. Og så sendte vi masse forskjellige filmer fra Amnesty International. Jeg har et eksempel, et tilfeldig eksempel, liggende her nå. Jeg lurer på om det er Sylvia som kommer, men det får vi se. Gravid med vårt andre barn da de tok henne. Jeg selv klarte å slippe unna og fikk politisk asyl i Norge. Myndighetene i Argentina innrømmet at Sylvia satt i fengsel og var villige til å slippe henne ut hvis hun reiste direkte til Norge. Men så sa de det var en misforståelse. Det fantes ingen Sylvia de Sanchez i fengsel. Så jeg kom hit alene, uten å vite hva som hadde skjedd med Sylvia, eller barnet vi ventet. Silvias foreldre gjorde hva de kunne for å oppspore henne i den ene politistasjonen etter den andre. Men overalt var svaret det samme. Beklager, vi vet ingenting. Thank you.
¿Sabes? Que tengo el freno malo. Voy a tener que repararlo. Basta, basta. ¿Quieren que firme este papel, señora? ¿Qué papel? ¿Qué? Fírmalo, firma. Aquí firma, señora, aquí. ¿Qué tengo que firmar? Fírmalo, mamá. Ahí firme, señora. Kjære mamma og pappa. Jenta mi ble født 29. desember. Navnet hennes Maria Mercedes. Jeg selv har kalt henne Marikita. Hun så nydelig. Jeg så lykkelig over at hun får vokse opp hos dere. Husk bare at dokumentet du undertegnet betyr at dere aldri kan overlate henne til noen andre. Hvordan det med Inesita? Jeg tenker stadig på henne. Det lille ansiktet hennes. Alle de nye ordene hun lærer seg nå. La henne ikke glemme å si mamma og pappa. Selv om hun ikke ser oss igjen på lenge, lenge. Prøv å få henne til å skjønne at hun ikke forlatt. Hun i tankene våre hele tiden. Jeg lever i håpet om at vi en dag skal få være sammen igjen. Et stort kyss til lungene mine, og til dere begge, deres Silvia. Brevet var det siste livstegnet fra Silvia. Amnesty tok hennes sak uten hell. Menneskerettighetskommisjonen i OAS spurte etter henne. Myndighetene svarte at navnet hennes ikke finnes på noen liste. Silvia forsvunnet. En eneste gang har jeg fått lov til å ha barna mine hos meg på besøk. Det var første gangen jeg så Marikita, datteren vår, som ble født i fengsel. Jeg ville beholde barna hos meg, men det kom beskjed fra Argentina. Ble de hos meg, kunne myndighetene ikke garantere besteforeldrenes sikkerhet. Filmen av dem alt jeg har igjen. Ja, under hele festivalen så sendte vi til regulert sendetid, holdt jeg på å si, så sendte vi en ny film fra Amnesty om eksil hver eneste dag. Pluss at vi sendte disse filmene om igjen en hele bråte med ganger. Vi sendte jo egentlig hele dagen under eksilfestivalen. Spekulum eksilfestivalen. Vi sendte jo praktisk talt hele døgnet. Denne direkte sendingen fra Nærlandsheimen, kanonstillingen, gikk jo også i reprise. Og så hadde vi noe som ikke var direkte, som var en viktig del av festivalen. Det var annonsert skikkelig hva tid dette skulle være. Det var også videokunstner Gjert Meling som presenterer utstillingene på Jæren. Thank you.
Thank you.
Ja, det var utstillingene på Jæren det. På Eksil. Stavanger Spekulum 1992, presentert av videokunstner Gjert Meling, som også er performancekunstner. Skal kanskje se på det også. Hvis noen synes at det er kjedelig dette her, så må jeg jo si at tanken har streifet meg også, at det er jo egentlig forferdelig kjedelig. Spesielt interesserte. Det er for et program med mye kommentarer og mye snakking. Det er det som heter utstillingene på Brusan. Det bør vel være mulig å finne det med å skrive Stavanger Spekulum 1992. Utstillingen på Brusan, eller bare Brusan, eller ja, det bør det være mulig å finne det. Det er relativt langt. Det er også lagt av videokunstner Gjert Meling. Det eneste vel egentlig gode, virkelig gode programmet, jo, alle de programmene til Amnesty International var jo gode da, men av de litt særere tingene så var det vel det eneste som var godt. Det var en film fra Kanal 4 i England som heter Man's Madness. Søker du på Stavanger Spekulum Man's Madness, så bør den være enkel å finne. Egentlig vel verdt å se fremdeles. Det er en masse klipp fra forskjellige TV-programmer sendt i tiden forut for Spekulum-festivalen, da filmen ble belagt i 1991. Så det må jo være da klipp fra årene før 1991, sendt på engelske TV-kanaler. Det eneste som er nytt den gangen i 1991, det er de opptagene fra undergrunnsbanen i England. En vel verdt å se den der gamle dokumentarfilmen, Man's Madness. Skulle være relativt enkelt å filme den da. På kvelden så sendte vi jo også en del ting som performance art. Performance art er jo noe som vanligvis ikke foregår, eller veldig ofte i alle fall ikke foregår med så voldsomt mye klær på. Og Gils Danmark som vi sendte hver eneste kveld, han var jo ikke noe unntak fra den regelen. De videoene finnes ikke på YouTube, på grunn av at den gangen så gikk det ikke an å gi videoene dine aldersgrense. Hadde jeg hatt de videoene der nå, så kunne jeg nok ha lastet de opp og bare skrevet at dette er kunst, og ikke vises til noen under 18 år. Det går an å gjøre det på YouTube nå, det gikk ikke det den gangen. Så vi får se en sånn påkledde inn da. Har du lyst til å se mer, så er det jo bare å søke til Gils Danmark på YouTube. Du finner en hele bråte med gode performanser. Men denne her har jeg valgt ut. Everything is set up. Everything is put together for a reason. Everything is set up. Set up. In the living room, there's a settee where one sits. There's a TV which one watches. Everything is set up around us. There are bricks, there are pillars, there are windows. They all relate. They all cross over. Everything
is a setup. I am a setup. This space is a setup. What you're watching is a setup. The difficulties of deciding what to say and what not to say is a setup. What then is creativity? What then is creativity? What then is what happens to you as you look at this? What is it? When I stand by the ocean and watch the water go up and down and the clouds hover across the horizon, I find myself using words that have meaning, a setup meaning. I find myself using words that mean more than themselves and also mean less than themselves. I feel as if I am walking into a setup environment. It's hard to be romantic about anything anymore. It's hard to be really romantic about anything anymore. It's hard to be really honest or truthful about anything anymore because it's all a setup. Everything is decided by where the tripod is, where the camera sits, where you sit. Everything is information, and information in itself, is difficult to really comprehend, to take out of its seat, out of its academic seat, out of its scholastic seat, out of its scientific seat, out of its moralistic seat. Information has become the God. Information has become the God that we sit in front of, that we want, without any need, any want, any feeling for which, for what, for whom, for the individual to decide, for the I to decide, for the me to decide, for the you to decide, for the us to decide, desire, want. Information is claps, ovations, running jokes, walks in the sun. Information is nothing and everything. And we are left here in a space of girders, of bricks, of pillars, of windows. Also a sense of security here in this land of information where everything is cluttered like boxes in an attic. There is a sense of feeling good, of being godly, being at one, being a striped, being registered, being legal, being gated, being on the right passage, being there,
But what does it mean? I see myself in something that is decided, a no-go area between a barricade and the open sea on a beach. We go to the beach to relax, to lie against the sun, to do nothing, to zone out. But perhaps it's harder and harder to do that because we have so many other beaches to lay out on and do nothing, to be apathy, to be ants, to follow routes across the floor, routes across the land. To listen for the sound of keys. To listen to the sound of vents that give us air. And that's all. That's all. Just strike up a romantic pose. The pose will do. The information will be gathered, projected, prayed to, possessed. But the meaning of it, where does it go? The meaning of it, the thinking, the tick-tock of the brain, where does it go? Ja, det var del 2 av Stairways. Har du lyst til å se det hele, så bare søk på YouTube. Du finner den blant annet i en video som heter Direkte kunst, Stavanger Spekulum. Der ligger den sånn midt inne i et sted. For det var jo ikke alt som ble sendt direkte. Det var jo litt pauser med videobåndinnslag. VB-innslag, som jeg ofte pleier å si, jeg kommer ikke på at ikke alle vet hva det betyr. Sorry, jeg vet jeg har sagt det noen ganger, men VB-innslag, videobåndinnslag. Du, Arjen, ja? Hva betyr ordet spekulum? Spekulum betyr speil. Så et speil av Stavanger, kan du si, men jeg vet ikke helt om festivalen var det. Speil av eksil. Altså temaet det året var jo eksil, det året vi var en sånn skikkelig integrert del av festivalen. Igjen så må jeg si, altså, hvordan dette her skjedde rent teknisk vet jeg ikke. Men vi hadde altså en direkte sendt performance fra Solastranden. Det er jo videokunstner Gjert Meling som også er performancekunstner. Og jeg har fått så mange spørsmål fra folk som har sett denne videoen om han er naken eller ei. Vel, han har i hvert fall på seg en del plastikk, det er vel det jeg kan si.
Han har på seg mer enn bare den der gjennomsiktige plastikk-regnfrakken, men alt er gjennomsiktig plastikk, så hvorvidt han er naken eller ei er vel en definisjon. I hvert fall såpass at det ikke var noe problem å sende det på med litt bedre kvalitet, for at det, vi sendte jo med bedre kvalitet enn dette logoppdraget her er gjort med. Men i hvert fall, jeg synes nesten vi må se det, selv om det er veldig... ja, det er for lyst, og det er for grovkornet. Men det ble i hvert fall sendt direkte fra Solastranden, og ikke forstår jeg hvordan i all verden Gjert klarte å fikse det. Men... det var jo noen oljeselskap som var veldig, veldig, veldig innstilt til hele den Spekulumfestivalen. Jeg husker blant annet Saga Petroleum, det var i hvert fall året etterpå, om det var involvert i 92, jeg må jo si, jeg husker ikke så mye, men i 93 så fikk vi jo det vi trengte av penger, hvis vi trengte penger til å dekke Spekulumfestivalen, bare ringe de. Ja, det fikser vi, sa de. Så det er vel kanskje noe sånt da. Ja, for det var vel gjerne kabelnett på Sola Strand Hotel med mulighet til returlinjer. Jeg vet ikke. Jeg skulle gjerne likt å visse det. Men la meg i hvert fall se innslaget. Thank you.
Ja, ikke spør meg om å forklare den performansen. Jeg husker når første Gjert sa, når jeg traff han etterpå, var det ikke en utrolig bra performance vi hadde på Solastrand? Jo, sier jeg. Men jeg vet ikke, jeg. Jeg vil ikke prøve å forklare hva den handler om en gang. Ikke heller dens relevans til tema eksil. Nei, å kritisere kunst og vurdere kunst og omtale kunst, det overlot vi til Borgen i Stavanger Aftenblad. Vi formidlet, vi kritiserte ikke. Ikke da begynner vi. Etter en stund så, må jeg si, da begynte jeg å bli fortrolig med å kritisere litt også, men det tok noen år. Og dette var jo helt i starten. Og ja, det var en av de kunstutstillingene som var helt i starten, som var på Stavanger Kunstforening, jeg kan vel si såpass. Men det var jo meg og Borgen i Stavanger Aftenblad som kom tidligt. Jeg forfatt av ta bilder av utstillingen uten folk, og Borgen for å prøve å analysere bildene og sette seg skikkelig inn i det. For han måtte jo skrive om det. Jeg kunne jo bare si. Ja, Borgen kom bort til meg og sier, vi begynte å bli litt fortrolige med hverandre, sier han det. Hva synes du om dette, sier Borgen. Jeg vet ikke hva jeg skal si, sier jeg. Jeg er bare veldig glad for at jeg ikke har din jobb, så skal skrive en anmeldelse. Og den er jo nødt for å ende opp med å være gode, sier jeg. For du kan jo ikke gjøre noe annet enn å skrive en god anmeldelse. Selv er jeg glad for at det holder og ta bilder av utstillingen, og så får vi Marit sin åpningstale, og så legger på litt musikk. Jeg trenger ikke si et ord. Ja, sier Borgen, jeg skulle ønske at jeg kunne gjøre det samme. Hva ga Borgen sa om utstillingen, og hvilken utstilling, jeg lovte å aldri si det, så jeg holder mitt ord. Han hadde en tøff jobb, Borgen, det var ikke alt som var så lett å vurdere som så bra som det skulle være, ifølge de som forstod seg på det. Jeg har mye tvil om mye av den kunstneriske verdien av hele Stavanger spekulum. Jeg må jo få lov å innrømme det, selv om det var kult å være med på det. Noe av det kuleste, det tar jeg ikke med i dag, for det blir jo alt for langt. Men ta gjerne så sjekke opp Color Space, og så se den versjonen som ikke er lagt av Gjert Meding. Det er en versjon som er lagt av våres medarbeidere, av Tine og av Cindy. Så har vi ungene sine på Color Space i Bjerksted. Det var også i 92. Den er ganske koselig. Men vet, da overskrider vi 3 timer her, og det er jo det er allerede blitt uforsvarlig langt. Så jeg tror vi gir oss med det. Og Borgen, jeg all respekt for din kunstanmeldelse, selv om jeg synes det var litt dumt at du aldri gikk på galleriet med Are. Men, sånn er det. Der var vi i hvert fall uenige, for vi gikk mye på galleriet med Are. Lærte mye av Karl Helge Harene. Men, nå har vi allerede pratet nok. I neste program så kommer vi fremdeles til å holde oss litt i mai, for dette da skjedde så mye viktig i mai. Og så skal vi vel gå fort gjennom sommeren og komme oss ut på høsten. Da skjedde lite
bortsett fra litt i mai. Så det blir 17. mai for alle penger i neste utgave av denne TV-historiske bloggen. Tenkte vi skulle slutte av med noe musikk som ble innspilt i Gardo, rett ned forbi oss. Ikke musikken da, videoen. Rett ned forbi der vi bodde på Nedre Blåsenborg, men før vi kan se den, så må vi jo ha med sånne ting som ansvarlig redaktør for hele dritten, og hvem som har produsert det, og ja, det går ikke an å slutte av uten skjelettene heller. Må vi ha med skjelettene, jeg har jo alltid med skjelettene. Pling. Ja, altså må vi jo se at nå kommer dobbelt ved, med et opptak som har gjort sånn, rett før, bare noen få uker før denne Spekulumfestivalen i 92. Så velkommen tilbake om noen dager med fortsettelsen, og hold dere koronafrie. Okay.
vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost. Det handler om folk som er blitt fratatt levebrødet sitt.